Jinith, og han heter Pravin. Vi skal danse Tamila Oh,
kjempe flinke, fantastisk flinke. Og normalt sett så jo det, det noen jenter det som elsker å danse på scenen. Men dere, dere ekstra kjempetøffe som tårer ditt. Dere fortjener minst en blomstkår. Vær så god. Jeg må få spørre dere. Har dere danset siden dere ble født, eller er dette noe dere gjort umiddelbart nå? Vi danser veldig ofte. Hvem som lærte dere disse flotte dansene? Av og til bruker vi å lære det selv, og av og til bruker noen å lære oss det. Så dere dikter det selv også? Noen ting. Hva kan vi si til deg som står her nå i dag da? Har dere noe dere lyst til å si til deg? Nei. Har dere lyst til at dere skal lære det? Ja. Hvor dere kan få lære det da? Skal dere bare møte opp neste gang dere skal danse og se om hermet til trinn med dere? Ja. Hva dere skal gjøre på resten av dagen da? Være litt i Vik og så chille litt. Wow, dere skal chille i ulstenvik! Tusen takk til kaffekåren! Ja, det ikke verst. Det ikke verst. Jentene står ikke i kø for å danse, men det gjør gutta. Yeah! Hva er dere, jente? Ja, kjære kunder, publikum.